Nå er jeg klar for det her, kom igjen. Kom litt lenger ut, kompis. MLG Pro! Wow! Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, så er vi tilbake på PvS, vi er tilbake med Bed Wars. Og det er kjempegodt å være tilbake. Så jeg gikk her i hub nummer 2 her og samlet en del fans. Samlet en del supere fans faktisk. Og vi skal ta og spille Bed Wars nå. Jeg tenker vi tar og kjører på med litt Fungus, siden det er veldig lenge siden jeg har spilt. Se her, og her kjenner dere. Det er supert, det gjør meg glad, vet du. Alright, skal vi se, skal vi ta en Fungus nummer 6, eller? Fungus nummer 6, folks. Let's go. Ok, så i denne videoen her så har jeg lyst til å utfordre dere som ser på kanalen min. Jeg har lyst til å utfordre absolutt alle sammen til å gjøre det samme. Jeg har lyst til å oppfordre dere, for i dag så skal jeg ikke spille en vanlig Bed Wars match. Jeg skal ta og spille en liten jeg skal ta og gjøre om Bed Wars matchen her til en liten vri. Og jeg skal gjøre det til en liten utfordring. Så det dere skal gjøre, eller det jeg i hvert fall skal gjøre, er å kun bruke en daskepinje. En daskepinje som koster 8 bronse er det eneste jeg skal bruke i dag. Mat, blocks og daskepinje. Det er alt som er tillatt, helt chat. Det går hele utfordringen her på. Så hvis du har lyst til å gjøre det samme, så har det vært kjempeartig. Så ta gjerne og legge en link hvis du i alle fall ønsker å gjøre den samme utfordringen. Så det er kjempestilig. Skal vi se om den bygger seg som noen galinger oppi her. Oppi midten her. Så det. Supert, da er gear på plass. Da har vi daskepinnen vår. Vi har vunnet PX-en vår. Vi har en cooked pork chop. Nå ser jeg her at nå kommer det en grønn hit. Og grønn er ikke på lag vår. Vi er på lag med den som er rød. Så, kompis, du må ikke ta ut meg. Jeg skal prøve å ta ut deg. Skal vi se. Jeg klarte å slå han ingen ganger, men han klarte å slå meg to ganger. Ok. Hvorfor gjør jeg det her? How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Grønn er ikke på vårt lag. Vi er det røde laget. Så skal vi se her nå. Der kom blå og skjøtten rett ut. Skal vi se om vi får ta ut den blå, kanskje. Jeg tror ikke vi klarer å få ut den blå. Kanskje vi skal prøve å stikke over. Ja, det blir litt vanskelig, altså. Skal vi se hvor blir det enkelt å dra da. Hvis jeg bare tar hoppene hit nå. Skal vi se hvem som forløper oss. Det er det ikke. Jo, kanskje litt av den igjen, kanskje. Vi får se om vi klarer å komme oss helt i toppen her nå. Der kommer blå. Kom igjen nå. Stikk av. Ja da, supert. Skal vi se nå. Nå kommer han blå. Å, herregud, han må stikke av. Jesus Christ. This is not good. Åh, herregud, nei! Hvorfor gjør dere det mot meg? Det her er ikke noe ordentlig. Der. Oi, nei. Jeg får ikke slå den, jo. Hvor mange ganger slo han der, egentlig? What? Det der er ikke noe kult, da. Hallo, Minecraft. Ta oss og gjør sånn at jeg klarer å slå dem også. Jeg har ikke lyst til at dem skal bare låte oss som meg. Det er urettferdig. Grønn og gul er jo egentlig for så vidt tatt ut også. Så det er jo egentlig bare våre seng som er liksom i the priority target, skulle du si. Oh, Jesus, der kommer han ned, Oh, han kommer til senga. Jeg har ikke noe mulighet til å prøve å ta han ut heller, vet du. Det her blir vanskelig å ta han her ute, vet du. Det er jo han, men det er faktisk, ok, han klarte å ta han ut uten armor. Kanskje det er håp for meg også. Kanskje det er håp. Skal vi se, de gule gir seg ikke. De har skjøttet på meg kjempelegn, og de gir seg bare ikke. Hallo, det gule laget, hvorfor kan dere ikke bare gi dere? Gi dere, vær snill. Ok, skal vi se, supert, vi har to blokker av, det hjelper jo ingen veien sin da. Ok, det står en blå i basen sin. Skal vi se om vi får til å ta han ut. Og blå prøver å skyte, men det går ikke å dø. Se her da, jo, bare. Bare kom til meg. Supert, bare kom til meg. Nei, ok, det fungerer ikke. Men, yes, supert. Jeg fikk distrahert han ene. Og
Og da ble den blå senga tatt ut. Så det her kan jo egentlig gå ganske bra. Skal vi se. Tusen takk for det her. Men det skal jeg ha. Jeg driver på med en liten utfordring her, kompis. Nå er det egentlig sånn at jeg gjør at laget vinner. Eller vi har veldig godt samarbeid der, merker jeg. Vi samarbeider ganske bra. Jeg skal prøve å stå her som en liten distraksjon. For kanskje, ok, kanskje det ikke fungerer likevel. Kanskje det ikke gjør det. Men jeg skal prøve i hvert fall å stå her som en distraksjon. Ok, yo, kom igjen da, skyt meg, skyt meg. Der da, kom igjen da, kom igjen da, bro. Kom igjen da, skyt meg, skyt meg. Du får ikke det der. Jeg må stå her som en distraksjon, jeg må distre dem. Jeg må distre dem. Jeg må distre her, jeg må distre her. Skal vi se? Nei, ok, det fungerte ikke. Det fungerte så absolutt ikke. Jeg må prøve å bare skynde meg, bare ta og gear meg opp med det gearet som jeg egentlig, som jeg bare har lov til å bruke. Og så må jeg bare ta og så komme meg tilbake og hjelpe laget mitt. Skal vi se, nå mangler jeg bare en liten James Bond-theme her, for nå ser du som å komme over. Skal vi se. Åh, kom igjen da! Skjøt ikke jeg, eller traff ikke jeg han der da? Det tror ikke jeg gjorde. Men hvis han har lyst til å komme over hit, så kan jeg smekke den ut. Jeg kan smekke den ut hvis han kommer hit. Kom hit da, kompis, kom hit da, kom hit da, kom hit da. Skal vi se. Herregud, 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 stikk av. Herregud, det her skjer ikke, det her skjer ikke. Ha deg vekk, ha deg vekk, ha deg vekk. Oh my Jesus God, Fred Crisis. Ok. Hva gjør du nå? Det skjer ikke, det skjer ikke, det skjer ikke. Og så vet du, han er igjen i røde prøve å... Nå tar jeg ut den blodet, kanskje det fungerer. Jeg prøver, nei det gjorde ikke det, han datt ut. Ok, jeg skal bare prøve å komme over her nå. De har sikkert en eller annen form for, nå skyter vi opp en sånn at de kan skyte oss ut. Se her da. De har det. Skutt ned med ett skudd. Hvis jeg står her og venter da. Hvis jeg står her, skal vi se. Du får ikke lov til det der, vet du, kompis. Du får ikke lov til det der. Sånn. Der, hvis jeg står oppe her nå og lurer meg. Hvis de prøver å komme over, skal jeg prøve å hoppe ned og ta dem ut. Skal vi se, jeg kaller det pønskeren på. Halla, kompis. Halla, kompiser. Hva pønsker dere på? Hva er det guttene der pønsker på? Hva pønsker jeg på? Skal vi se. Hvorfor gjør de det her? Hvorfor tar man oss armer, og så gjør man det der? Hvorfor gjør man det? Er ikke det litt obvious at det er kjent å hoppe ned hvis de gjør sånn her da? Er ikke det litt obvious da? Det er kjent å gjøre sånn her. Skal vi se, vil dere prøve å hoppe ned? Vil du prøve å hoppe ned, kompis? Nei, ikke, du må ikke, nei, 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 ok. Der da. Å, en er blå ut, var nesten død. Å, han døva, han gjorde det. Å, det er bare en på blå igjen, det er en på blå igjen. Steike, det er spennende. Det er spennende. Steike, vet du. Nå er jeg klar for det her, jeg er klar for det her, kom igjen. Jeg er klar for det her, kom igjen, kom litt lenger ut, kompis, kom litt lenger ut. MLG Pro! Wow! Ja! Ja! Det er så bra, det er så bra, vet du, det er så bra! Herre Jesus, fred Gud, snakk om MLG Pro da! Herre Gud! Jeg vant faktisk med å bruke bare en norskepinne, en pickaxe, litt mat og blocks. Så seriøst, det der var sinnssykt. Og så den siste der, vet du, jeg har ikke ord engang. Herregud, det der var sinnssykt. Det der var helt crazy. Selvfølgelig så var det ikke jeg som vant, og så vil laget mitt. 3 stacks i no-scope. Skal vi se, det her var så jævlig bra. Uff, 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 det her må jeg få reprise, vet du. Det her må jeg få reprise. Steike, vet du. Nå er jeg klar for det her, jeg er klar for det her. Kom igjen, jeg er klar for det her. Kom igjen, kom litt lenger ut, kompis. Kom litt lenger ut. MLG Pro! Wow! Ja! Ja! Det er så bra, det er så bra, vet du, det er så bra! Alright, så vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på denne her. Hvis du likte den, så har det vært veldig gult om du kunne legge en like, ta gjerne og legge en kommentar, tjenlig abonner. Så har det vært kjempegult om du kunne følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Det har vært kjempegult om du kunne gjort. Så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.